dag så skal jeg snakke litt, kanskje litt mye om maskulakkene som jeg fikk her om dagen. Jeg vet ikke hvor mye dere vet om masklo, så jeg kanskje kan si litt om det før jeg begynner med selve swatchene. Masklo det er da et av de mest kjente merkene i Sør-Amerika, og har vært det mest brukte i Sør-Amerika i de siste 20 årene. Utvalget deres er helt enormt. Flere forskjellige baser til alle slags typer negler. Har du negler som vokser for sent, så har de en base for det. Har du negler som er skjøre og sprekker, så har de baser for det. Har du negler som er misfarget, så har de en base for det. De har også et helt utrolig fargekart, så det er litt vanskelig å finne noe som jeg ikke liker. Så i tillegg til vanlig neglelakk, til for eksempel meg, så har de også veldig mye profesjonelt utstyr, som gelélakker og akrylmaling for de som liker å drive med det på neglene. Det er litt vanskelig å få med seg alt når de har så mye, men dette sier jo litt i hvert fall om det utvalget de har. Kan vi ta og snakke litt om selve flasken. Den ser jo da sånn ut. Der. Den er ganske bred. Litt sånn annerledes enn de andre flaskene vi har her i Norge. Den er 13,5 milliliter. Det er akkurat det samme som de andre kjente merkene. Selve skaftet her er jo litt langt, tynt. Det er jo litt flat, litt sånn flata. Noe som gjør at den er veldig lett å holde i når du skal legge lakken. Børsten. Den er en sånn medium tjukk, medium tynn. Den er fra medium, så den er medium. Det er noe jeg synes er veldig greit. Jeg føler det gir veldig kontroll når du skal legge lakken. Hvis børsten blir for tjukk, så har du tendens til å få veldig mye rundt selve neglen. Hvis den er for tynn, så sitter du og holder på å lakke en lang evighet. Den er også lett å bare åpne med en hånd. Det er greit når du sitter der. Jeg har jo da swatchet og prøvd ut hele 10 av disse lakkene, pusser, baser og heier. Så man kan jo først se på denne her da, som er eksplosive. Som er en skjær neonrosa, vil jeg si. Formelen er veldig lett å jobbe med. Den er ikke for tjukk, ikke for tynn. Legger seg veldig fint. Og har en sånn krema gel finish. Jeg er jo ikke den største swatcheren, så jeg er jo ikke helt inne i alt dette her med farger og finisher. Men i hvert fall det jeg vil si at det er. Dersom du ønsker litt mer farge og litt mer dekke, og har lyst til at dette her skal være liksom den ene fargen på neglen, så vil jeg anbefale litt mer enn bare 2 lag. 3-4 kanskje. På bildet som da nå skal være poppet opp, så har jeg lagt 2 lag. Så da kan vi ta for oss den andre fargen, og det er denne. De er androgyna. Det er jo søramerikansk navn, vet du. Jeg har jo ikke peiling på hvordan det uttales. Dette er sånn skimmer mellom mørkgrå. Se fargen litt bedre. Formelen på den også. Veldig lett å jobbe med. Tørker utrolig raskt. Og den legger seg fint og har en sånn lett skimmer finish. Legg gjerne 3 lag med den også for at den skal dekke over hele neglen dersom du har små skader på den, sånn som
jeg har en god del blåmerker. Jeg har tendens til å dunke bort i både det ene og det andre. Så har vi denne som Estupenda. Ja, Estupenda. Det en dus gammelrosa. En sånn kremafinish. Veldig fin formula, veldig fin farge. Veldig lett å jobbe med, veldig. Denne lakken her, den var flott etter 2 lag. Så, ja, litt sånn småforelsket i den. Jeg elsker rosa. Så det Holografico. Jeg vet ikke om dere ser det. Jeg har brukt ganske mye av denne her allerede. Dessverre så kommer den til å forsvinne veldig fort, regner jeg med. Den rett og slett nydelig. Det en mintgrønn holo. Fantastisk formel av denne også. Kanskje kan virke litt sånn tjukk. Kanskje jeg skal lage litt sånn tjukk, men den legger seg veldig fint på neglen. Bitte litt skjer på første laget, men etter 2-3 lag så det shiny. Og så jakter jeg jo alltid på en god hvit. Det en av de fargene som jeg bruker mest av. Den går veldig mye av den her i hus. Det en av de tingene jeg synes veldig kjedelig å kjøpe inn, fordi jeg bruker så mye av det. Men ja, det kjekt å få prøve en, tilsette en. Det setter jeg veldig stor pris på. Dette da Tisa. Det en kritthvit. Hvis du ser på neglen min nå, så har jeg faktisk på meg i sånn hu og hast. Så tok jeg på meg den nå, fordi jeg kom på at jeg hadde jo 2 forskjellige både design og farger på begge hendene. Og jeg har ikke lyst til å røpe designene mine. Så har jeg da på meg nå 2 lag med Tisa. Over en veldig mørk rosa med masse design på. Så nå sier jeg litt om dekken til denne. Helt super, helt fantastisk. Ingen streker, som dere kanskje ser. Bare sånn. Kjempefin farge etter 2 lag, og dekker som sagt veldig godt. Så har vi den som jeg nesten ikke klarer å uttale. Dette her Espejo, Plateador. Det en metallic sølv. Formulaen den sånn medium tjukk. Dette her da en one-coater. Det kan være noe strik i på første laget, og på andre laget, og på tredje laget. Men gjør ingenting dersom du bruker en god topcoat. Så har vi Divina. Divina en mørk rosa med krem finish. Formelen virker som passe. Det nesten en one-coater, men den finest etter 2 lag. Den lett å jobbe med, og den legger seg fint, og den rosa, så derfor liker man. Her har vi Novia. Novia en lys skjærrosa med en veldig fin finish og formler. Jeg føler at sånne veldig lyse skjærefarger, de legger seg ikke spesielt fint etter et lag. Det blir gjerne litt sånn strekete, og så ser du skjøten mellom der så du har lagt den. Men denne la seg faktisk veldig fint på første laget, så det var sånn, må jeg ta 2 lag? Ja, jeg må ta 2 lag, for jeg må vise fargen. Men jeg synes denne her vil sikkert være veldig fin som sånn basefarge på franske manikyrer. Så det jo sikkert helst noe sånt når jeg har tenkt å bruke denne her på. Men også, hvis du vil ha den litt sånn sterkere, så tar du selvfølgelig bare flere lag. Chattedora. Helt annen farge enn rosa. Denne her
lilla metallic, litt sånn shimmer. Den har en fin formula. Den virker kanskje litt skjer og vanskelig å få fin på første laget. Men etter 2 lag så legger den seg kjempefint og nydelige. Rett og slett nydelige. Så finishen er jeg veldig fornøyd med. Men ja, 2 lag. Så det denne Dune Topcoat som heter Brillo Estella. Det en glitter topcoat. Basen den lett blå pigmentert, og formulaen den kan virke noe tykk. Men den gjør likevel ikke noe ting vanskeligere å jobbe med, for den glir veldig fint og sprer seg veldig fint over neglen. Tørker også veldig fort, så om du tar på litt for meg, så gjør ikke det noe. Det er ganske sporadisk med glitter. Den ser kanskje ut så det er ganske mye, men det er veldig, veldig sporadisk. Så hvis du skal ha litt mer enn et par små glitterflagg her og der, så anbefaler jeg jo et par lag med den. Du kan også påføre den med en svamp i stedet for selve penselen. Da vil det legge seg også mye tjukkere. Et annet tips kan jo være hvis du har litt problemer med å fiske ut de sånne små stjerneflak oppi her, så problemer med å fiske dem ut, så kan det være en idé å snu den opp ned en stund, sånn at det tyngste glitteret da legger seg her, da nede med åpningen. Men når du snur den og skal fiske det opp igjen, klart å stelle litt på utsiden, så kommer det opp litt mer enn bare et par små glitterflak. Så har vi denne Fuchsia. Det er en sånn liten klassiker. Dette er da ikke en neglelakk. Eller det er jo en neglelakk, men det er ikke en sånn type neglelakk som du bare lakker neglene med. Så du kan se her, sånn den. Her er en bitte liten tynn børste. Det er fordi denne her er til å gjøre negler med. Fargen, den er jo da, som navnet sier, den er fuchsia rosa. Veldig sånn knall. Jeg har ikke fått testet den på noe annet enn en sånn swatch stick. Se om jeg klarer å zoome inn her nå. Ja, det er det, gjør det. Uansett, det er litt sånn, det er vanskelig å se. Jeg bruker sånne swatch sticks til å blant annet holde orden på alle fargene mine, og alle glitterlakkene mine, og ja, alle stempellakkene mine. Og så nå har jeg jo testet denne her på. Det tar jo en liten stund før du blir vant med en ny pensel. Men jeg føler liksom at en bitte liten stund så hadde jeg litt sånn kontroll på den. Den er litt hard. Men altså, hvis du skal lage veldig beine streker, så er den jo veldig fint til det. Formulaen på den er kanskje litt tynn. Så jeg følte jeg måtte gå over et par ganger på liksom, de strekene jeg allerede hadde gjort. Fordelen hvis du kjøper en sånn er jo det at du kan ta penselen og gjøre den ren, og så bruker den på andre lakker. Så skal jeg gjøre liksom forskjellige negler. Neglelakkfjerner, det har jeg også fått testet. Superheldig. Dette er noe jeg bruker mest av, og dette og bomullsdotter, det går det utrolig mye av her. Så det er gøy å få testet noe som jeg bruker masse av. Denne heter da Algas Marinas, og inneholder polysakkarider og sjøgress, som skal beskytte neglene og skal beskytte neglene i fuktighet og sånt mens du da fjerner den. Den er veldig mild, lukter veldig mildt, sånn at det har noen sånne reaksjoner og sånt, så kan dette ha noe å prøve.
Jeg prøvde den på neglene mine, og brukte jo da den metoden jeg alltid bruker, med folie og avklippte sånne pads. Han tar ikke 7 lag med lakk. Han tar veldig bra 1 til 2 lag med lakk. Vi var veldig sånn forsiktig gniing, så forsvinner det veldig fort. Men 7 lag med lakk pluss glitter, det sleit han med til 10 minutter. Så har du ekstreme eller sånn som meg, så må du kanskje demme litt sterkere saker. Men ja, veldig mild. Jeg kommer til å bruke denne her, tror jeg mest når jeg for eksempel swatcher, for da bruker jeg jo neglelakkene ganske mye. Og så sånn at ellers kanskje bare gå over litt over neglene rett etter at jeg har fjernet med for eksempel aceton og sånt. Den er jo acetonfri forresten. Bare fordi at neglen så helt amazing ut etter at jeg var, altså etter at den var ferdig. De glinste. Det var helt fantastisk. Det var akkurat som jeg hadde vært over med pussegluten på dem. De så kjempefine ut, så ja. Jeg kan anbefale denne her for sarte neser og vanlige folk. I hvert fall noe å prøve å teste ut. Så det var... Men de kommer i forskjellige størrelser. Denne her er da 60 milliliter, men jeg tror de kommer også i større. Kanskje det er prøvesize, jeg vet ikke. Men jeg mener å huske at denne her kommer i hvert fall 2 størrelser. Jeg tror de har 3 andre typer neglelakkfjernere. Som også kommer i masse forskjellige størrelser. Og som har soak-off til gelé-negler, mener jeg at jeg så i katalogen. Så, ja. Det var den. Som jeg nevnte helt i begynnelsen av denne videoen, så har Masklo veldig mange baser. Og jeg har fått tilsendt en som heter Fortalesedor. Jeg tror det er så ikke hvordan det uttales. Dere bare unnskylder at stemmen min begynner å bli litt sånn hes. Det er jo fordi at jeg er forkjølt. Det er den tiden av året. Dette er en negleforsterker for svake og misfargede negler. Det er ganske perfekt for mine som er ganske gule. Hovedingrediensen i denne er sitron, som virker som en naturlig antiseptisk, og som fjerner misfarging. Og så er det hvitløk som gir fuktighet til neglene sin overflate. Det er også et hint av blåfarge som også er med på å forhindre, eller for å dekke litt over den misfargingen. Den er veldig lett å påføre. Jeg føler av og til at mange sånne basekarter, de kan bli så tjukke, men denne her bare glir veldig lett over neglen. Og etter hvert du kjenner at neglen føles veldig sånn sterket etterpå, og så er den veldig glansfull. Og hvis du har gule negler, så vil de se litt mindre gule ut. Det er fordi at blå er en kjølig farge, og gul er en veldig svart farge. Så når du får på litt blå farge, så justerer det ned den gule. En ting å sette fingeren på, og det er jo det at den inneholder sitron. Kjempeflat at den virker mot misfarging, men sitron det kan gjøre at lakken som du skal legge opp på basecoaten ikke fester seg så godt. Og jeg føler jeg merker litt av dette her med denne. I og med at når jeg legger lakk, så legger jeg gjerne bruker kanskje litt god tid da, på å få det første laget til å være jevnt. Ikke det egentlig trengs, men ja, du kan ikke bruke så mange strøk når du legger det første laget på denne. Rett og slett fordi at da hvis du går over for mange ganger, så begynner du til slutt å bare dra av lakken. Det trenger ikke noe med basen å gjøre, det kan også være fordi at de lakkene jeg har testet over denne til nå har bare vært Masklo sine. Og Masklo sine lakker de tørker veldig fort, sånn at hvis du har et veldig tynt lag på til å begynne med, og du begynner å dra på det, så vil du jo til slutt dra av, så kan det godt være det er derfor også.
Jeg har jo fått prøvd den flere ganger nå. Jeg har jo swatchet alle disse lakkene. Jeg har brukt den under hver eneste gang. Og jeg har lagt noen design for jeg har brukt den under. Kjempefornøyd. Jeg mener og føler at jeg kan se en forbedring på misfargingen på neglene mine. Kan også være litt placebo, jeg vet ikke. Men jeg håper at det er en forbedring. Jeg kommer til å fortsette å bruke den. Den nest siste lakken jeg har fått prøvd, det er det som heter Brillo Secante. Dette er en Quick Dry Top Coat. Jeg er dessverre ganske bortskjemt med den topcoaten som jeg pleier å bruke. Så hvis noe tar mer enn 1 minutt og blir liksom fullherdet på, så blir jeg utålmodig. Jeg har snakket med noen andre også som har prøvd den, og de mente at den tørker fort. Så da gjør han helt sikkert det. For meg så tar det for lang tid, men som sagt, jeg er ganske utålmodig. Jeg har prøvd den flere ganger etterpå at jeg fikk beskjed om at den tørker faktisk ganske fort. Du er bare bortskjemt. Så ok, så i løpet av 2-3 minutter da, så vil jeg være tørr. Altså her er det småpirking. Her er det veldig småpirking. Den er veldig tynn, sånn at du føler liksom ikke at du får et sånn tjukt gelélag over neglene. Det er det jeg er vant med, og det er det jeg liker. Men hvis du liker at neglen kjennes og føles og ser litt sånn fortsatt tynn ut og fortsatt naturlig ut, så er denne her helt super. Kan du sikkert legge flere lag hvis du vil ha litt mer tykkelse. Masklo, de lover opp til 12 dager at lakken din skal vare opp til 12 dager dersom du da bruker base coat og lakk og topcoat. 12 dager, det er litt for lenge for meg å gå med en farge, så jeg vet ikke om jeg kommer til å klare å teste det. Eneste jeg kan si det er at etter 5 dager så er fortsatt lakken fin. Jeg har gått med samme design og lakk over helgen, et par dager før og så over helgen. Syke barn, så jeg kunne ikke skifte lakk. Lakken ser fortsatt bra ut. 12 dager kommer ikke jeg til å klare å teste. Hvis det er noen andre som klarer å gjøre det, så gi meg gjerne beskjed. Og tilbakemelding om hvordan lakken er etter 12 dager. Du må da forsegle tuppene. Kan gjerne sikkert være greit å legge et ekstra lag på etter 4-5 dager, bare for å liksom sikre at lakken sitter. Olje neglene for at de skal tørke ut, og så videre, og så videre. Formelen. Veldig fin. Glir lett over neglen. Den smudger ikke ut nail art eller stempling, så den er god på det også. Og så er det vel sånn at vi sparer det beste til slutt. Er det ikke sånn? Desserten, rosinen i pølsa. I dette tilfellet så er det Mattificator. Den er helt amazing. Dette er jo en topcoat som skal gi en matt finish. Formelen på denne er helt fantastiske. Den er utrolig lett å påføre, og det blir ingen skiller på neglen. Den tørker også veldig, veldig, veldig fort. Jeg satt og skulle ta den på, så begynte jeg med lillefinger. Skulle opp i flaska og ta opp litt mer produkt. Skulle til å legge på ringfingeren, og innen jeg hadde gjort dette, sånn brøkdeler av et sekund i mitt hode i hvert fall, så hadde lillefingeren tørket, og du kunne se at den begynte å få et veldig sånn matt og fint, mykt resultat. Helt fantastisk. Til vanligvis så pleier jeg å kunne lakke alle smilene med den matte topcoaten, så noen ting begynner å virke. Det er sånn at jeg sitter og filmer, og så skal jeg vente til det begynner å liksom vise at det blir matt. Nei, jeg skal heller av og vente de 15 minuttene det tar. Eller det er matt med en gang, og tørt. Det er sånn fløyel, skinnaktig, altså det er en helt nydelig finish.
I tillegg så har vi brukt over nailart, så sklir liksom ikke motivet ut. Altså, dottene ser fortsatt ut som dotter. Det ser ikke ut som dotter som har sklidd litt ut, eller ja. Ja, nei, super. Jeg tror heller ikke jeg er alene om å synes at denne her var helt fantastiske. Så det var jo egentlig det jeg hadde om Masklo. Alt i alt så er jeg veldig fornøyd med disse lakkene. Kjempegøy å få testet sånne flotte produkter. Supert utvalg. Jeg har allerede påbegynt en god del design, eller jeg har jo lagt noen flere design med disse lakkene allerede. Det er bare sånne videoer og sånt som trenger å redigere, så det blir gøy også å kunne vise hvordan de kan brukes i nailart. Så håper jeg at dere synes det var gøy at jeg har lagt en video på norsk for en gang selv. Tenkte liksom jeg måtte det siden det da er det norske publikum jeg skal prøve å nå ut til. Ja, må dere som sagt bare unnskylde den litt sånn forkjølte stemmen, og så håper jeg at dere synes at dette har vært informativt, at dere har likt swatchene, at dere har blitt litt mer informert om Masklo. Ja. Som sagt, ikke glem å abonnere. Følg meg på Instagram @trommelakken. Vær så snill og lik videoen, del den, kommenter gjerne. Kommenter gjerne fint. Og så snakkes vi. Ja, ok. Nei. Takk for at dere så på videoen. Ha det bra!